Det kjente programmer som har gått på TV Norge i forrige sesong. Brille, Ylvis, Alt for Norge og så videre og så videre. Vi kunne fortsatt lenge. Og TV Norge de har meldt seg på i kampen om de norske TV-seerne. De har blant annet kuppet store deler av Norges humorelite, og da er det jo spennende å se hva høsten bringer. Og vi kan jo begynne med en ting. De hadde jo en viss suksess da, med en låt i forrige sesong, og da snakker jeg om Ylvis. What does the fuck say? What the fuck say? Denne låta her har vel de fleste fått med seg. Den har man hørt I hele verden. Hvilken det igjen? Nei, det har vært borte liksom et års tid da, rett og slett, Henriette. Brusgaard, velkommen. Vegard Ylvisåker. Hei, takk. Og så har vi fått med Hanne McBride. Sier man McBride? Eller McBride? Du sier McBride. Ja, jeg sier McBride. Jeg pleier å si McBride. Du mediesjef? Ja. Mediesjef. Det morsomme at alle på kontoret vårt, når de skal si navnet ditt, så sier de Hanne. Fordi du har McBride. Ja, det så blir blir en Hannah britisk McBride. schwung over det på en Ja, det måte. blir det. Vegard, Ylvis, altså, hvordan skal dere toppe dette i neste sesong når dere hadde denne megahitten? Nei, det blir jo kjempelett, for nå har vi oppskriften. Nå vet vi akkurat hva vi skal gjøre. Oi, det er sånn man gjør det! Ja. Det er jo... Nei, vi får nå se. Jeg tror vi ikke skal være så veldig opptatt av akkurat det. Bare holde på å gjøre det vi liker å gjøre. Sånn så. Og så, for vår del så handler det egentlig alltid om å gi oss selv litt sånn utfordringer og gi oss selv litt sånn motstand og sånt. Så i år så har vi da bestemt oss for at vi skal gjøre et show i uken I stedet for 2, men vi skal gjøre det live, sånn helt ekte live, så det er ingen utveier. Det går aldri an å stoppe, for da er det for sent. Og I tillegg så skal vi da flytte ned på Folketeatret, der det er 1400 mennesker I salen. Så det blir ganske fett. Det blir rett og slett helt sinnssykt. Fylle opp salen en dag I Vi har uka. tenkt på det som om altså vi skal lage TV, det er greit, men det skal være fett å komme liksom ned dit, og den gøyeste opplevelsen får du hvis du kjøper en billett og kommer ned, og så er det, for vi kommer til å spille sanger etterpå, konsert og masse greier. Dere inviterer til fest, rett og Jepp, slett. en gang I uken. Henriette, Ja. du skulle jo egentlig gi deg, Ja, det stemmer det. men det har du ikke gjort. Neida, nå er jeg ute på tur med Alt for Norge. Ja, jeg Kan du røpe noe? Om det? Nei, så det er 12 norsk-amerikanere da. Ja. Og så reiser de Norge rundt, og så konkurrerer de om et møte med sin norske slekt. Men bortsett fra det, så kan jeg ikke røpe noe. Men kan du si, er det en fin gjeng? Du, det er en kjempefin gjeng. Det er faktisk helt utrolig det at man kan kaste så mye bra deltakere der borte, ass. Det tar liksom ikke slutt. Så det Jeg er hadde veldig... litt lyst at du skulle si, nei, vet du hva, I år Ja. er det ikke en fin gjeng. Ja, det hadde vært gøy. I år er det en jækla møkka. Ja, det var gøy. Ja. Jeg vet da, I år så stinker de faktisk. Ja. Det er helt krise. Ikke se på det. Så ikke se på det. Men de er kjempeålreite. Veldig bra folk. Jeg tror det er veldig mange av dem som nordmenn kan identifisere seg litt med, egentlig. Det er jo ofte det har vært av de folka som har vært med. Ikke sant. Så nei, altså, det er bare å glede seg, folkens. Hanne McBride, Atle Antonsen uttalte, dette er jo I 2011, så det er en stund siden, men han sa TV Norge har gått fra å være en billig bingo-kanal til å bli et arnested for komikk og kvalitet. Og dette var da I 2011, og da har jo bare gått en vei etter det. Jeg God... synes han sier det godt. Ja, han setter ord på det. Hvorfor går det så bra? Det er litt som han sier. 5 år siden så har vi at vet du hva, vi skal legge ned nyhetene. Veldig kontroversielt. Og vi skal satse på underholdning. Siden den gangen så har vi sagt at vi skal være norske. Norsk godt innhold. Så skal vi være morsomme. Og det er vi jo. Altså, det er ikke jeg som er det. Disse folka er morsomme. Kanalen er ikke morsom, men folka som jobber her, Henriette og Ylvis, og nå skal vi ha Klovn til kaffen med Espen Eckbo, en hel skokk med komikere som synes det er morsomt å jobbe sammen med oss. Det er jo det, altså at seerne setter pris på den humoren. Det er jo det som Men du gjør at skal ha dette går bra. din del av æren, du og McBride. For hva da? Den gjør en veldig bra jobb som mediesjef, da. Den gjør jo det. Hannah is doing great. Vi kan begynne med sånn evaluering, vi kan ta det der nå. Ja. Men det er helt tydelig at vi sa vi skulle bli norgesmestere I humor. Det er ganske breialt å gå ut og si. Når vi ser at vi får til det, så er det en ganske ydmyk jobb å skulle beholde den posisjoneringen. Det er liksom brett opp armene før hver sesong og snakke med de aller flinkeste folkene. Gi dem frie tøyler, for da jobber de best.
og bare la det stå til. Det liker seg gjerne. Du, apropos humor. Vi i Nitimen skal i samarbeid med Komiprisen og Sommeråpent kåre Norges morsomste kollega. Det handler da om folk som sprer glede, ikke bare glede, men som litt sånn tullete på arbeidsplassen. Pranks, pakker inn pulter med cellofan og så videre og så videre. Dette skal vi snakke litt mer med dere om. Hva en morsom kollega? Men først så hører vi på John Legend med All of Me. John Legend, All of Me. Ja, det skulle egentlig vært en sånn gladsang som lå der, men det var det ikke. Nei. En sånn trist ballade. Samme det! Vi har besøk av Henriette Brusgaard, Vegard Ylvisåker og Hanne McBride, som da mediesjef i TV Norge. Vi har snakket litt om TV Norge-programmene som kommer snart. Det høres lovende ut. Nå skal vi snakke litt om hva som en morsom kollega. For vi skal jo kåre Norges morsomme kollega i samarbeid med Komiprisen og... Hva var det andre? Sommeråpent. Stemmer. Hva en morsom kollega, Vegard? Du en morsom kollega? Nei, jeg vet ikke. Det blir jo feil at jeg skal svare på det. Men vi litt sånn... Det litt sånn vanskelig å svare på hos oss, fordi vi jobber med humor, sant? Så vi må jo hele tiden jobbe med å være morsomme på en måte, men samtidig så vi liksom... Vi har jo... Av den grunn så får vi liksom ikke en sånn fyr som liksom han gale fyren som alltid kommer i bowlingdrakt eller et eller annet, jeg vet ikke sånn. Altså, man får ikke de, for det liksom jobben vår. Men jeg husker vi hadde en kar som jobbet hos oss et par sesonger, jeg skal faktisk jobbe med han i dag også, som jobbet hos oss som tekstforfatter for noen år siden, og han var sånn at selv om vi hadde staffet opp til neste sesong og ikke hadde bruk for flere, så lurte vi på om vi liksom skulle ansette han bare for å ha han der liksom, for å spre glede. For han var sånn som for eksempel plutselig midt under et stort møte med masse folk, så plutselig så du at han kom inn igjen i møtet, du har ikke lagt merke til at han var ute. Da hadde han besvimt ned på gulvet og klart å karre seg ut på gulvet, altså skrape seg ut langs gulvet og komme seg ut og komme til hekten igjen uten at noen hadde merket det. Så kom han inn igjen og så sier jeg bare, fy meg, jeg gikk helt i bakken. Det helt fantastisk fyr. Det bra å ha en på jobben som alltid besvimer, uten at man merker det. Men han var sånn ufrivillig morsom hele tiden og kjempegøy. Og lo av det selv. Det noen som besvimer på en morsom måte i din redaksjon, Henriette? Nei, akkurat det det ikke. Men det mange som gjør mye annet da. Jeg har jo da en kollega som veldig frivillig morsom. Altså han morsom hele tiden. Han har shows og stand-up og impro og sånn hele tiden egentlig. Så hvis jeg på en måte ikke tenker nå det greit å få en liten pause for å snakke engelsk med amerikanerne, så vips, så han der og holder show. Så det veldig ålreit. Holder det oppe, rett og slett. Holder energien oppe. Ja, og hvis det sånn, nei, nå jeg litt sliten eller et eller annet sånt, så det bare å sende inn han. Så ordner det seg. Det veldig greit, faktisk. Så det på en måte som vi får på en måte en slags gratis oppvarmer på hele turen. Men kan man si, og har man noen gang behov for å si, sånn, nå var det nok for i dag. Nei, egentlig ikke. Altså, jeg koser meg med det. Ja. Altså, han jo veldig morsom, synes jeg da. Jeg synes faktisk han burde blitt sett, eller liksom at han trenger noe skjermtid. Jeg trenger noe skjermtid. Ja, hvis jeg ser sånn auditions og sånn, så pleier jeg å si fra til han. Men han alltid på jobb, så han har ikke tid da. Nei, ikke sant. Ja, for hvordan det? Altså, nå det jo programleder og komiker her, og pressesjef. Men liksom komikere morsommere i dagliglivet enn andre folk? Eller tar de da en liten pause og heller leverer når man skal? Hvordan det, Vegard? Jeg tror det litt sånn blanding, men jeg tror vi går ganske av. Du merker jo på han nå at han jo ikke spesielt morsom. Jo, det vil jeg si. Nei. Det var en spøk da. Ja, ikke sant? Nei, vi liksom, på kontoret vårt så det liksom god stemning når vi driver og snakker om ting og sånt, men det ikke sånn at vi driver og shower rundt lunsjbordet. Ja, men nå synes jeg du litt ydmyk. Jeg vet ikke om det påtatt, Vegard. Jeg alltid ydmyk. Men det jo noe med folk som kan lage humor. De jo gjerne morsomme. Så selv om det ikke show hele tiden, så vitsene kommer liksom ganske snappy, særlig sånn one-linere. Jeg blir veldig ofte sånn slått ned hvis jeg har sagt noe som litt feil. Så kommer det et eller annet rasende inn fra høyre umiddelbart. Men jeg lurer på, altså når dere har sommerfester i TV Norge, julebord og så videre, og dere har jo på en måte alle komikerne i hele Norge, hvordan utspiller det seg? Det slags battling i... Altså, Kåre Magnus, du har jo vært med i TV Norgesdalen tidligere, og du har jo vært på en sånn fest selv. Så jeg kan egentlig snu det litt og si, hvordan synes du det var? Du, jeg mener å huske at det var veldig, veldig hyggelig. Og
Og så var det noe konjakk der. Så, men det var veldig, veldig hyggelig. Jeg tror ikke det er konjakk, det er sambuca. Det er Sambuca. Det er akkurat det. Du kan jo spørre Vegard, rett og slett, for du også er jo på disse festene her. Føler du da liksom at du skal levere? At du skal være morsom og sånn, når det sitter masse komikere, sånn som vi snakket om her i sted? Nei, men det er jo litt sånn, altså, jeg husker for eksempel etter Gullruten så ble jeg sittende med Espen Eckbo på flyet hjem og sånn. Det er jo ikke sånn at vi sitter og vitsebattler da. Da snakker vi liksom om ungene og jobben og hvordan det går og bla bla bla. Det er jo ikke noe, det er ikke mye humor. Vi skal snart ha juryene våre inn, det vil si Ingrid Gjessing Lindhave og Trond-Viggo Torgersen skal vi snakke med, for å høre litt om hvordan kåringen går. Vi bare sier tusen hjertelig takk for besøket av dere tre, og lykke til med TV Norge høsten. Tusen takk.